man kan aldri ta noe for gitt i fotballen, og selv om det du heter, du spiller for Vålerenga, så kan det gå galt. Og det skjedde. Så ja, det er vanskelig å sette fingeren på hva som gikk galt, og ja, hva man kan lære ut av det, men ja, det var et tøft år. Jeg tror samtlige lag i Obos-ligaen gleder seg til å møte Vålerenga, og ja, da er liksom alt press på oss. Men ja, oss kan ikke tenke sånn. Oss må tenke at oss skal ut der og levere gode kamper, og kanskje tenke på det presset som er med. Og, ja, så det må oss ha et litt avslappet forhold til, tror jeg. Jeg er jo en av de mer rutinerte på laget, selv om jeg er ikke veldig gammel. Men jeg har en god del kamper og vet hva det betyr å spille for Vålerenga. Så forhåpentligvis kan jeg hjelpe ja, de yngre og resten av laget til å altså bli et bra lag og, ja, og selvfølgelig rykke opp igjen. Nei, jeg er en boks-til-boks-spiller som ja, bidrar både offensivt og defensivt. Kommer sugende taklinger defensivt, men også fyller på offensivt og bidrar der med ja, passninger og komme i scoringposisjoner. Så er det litt sånn, så er det et problem at jeg har skåret for lite mål og bidratt med for lite målpoeng ut fra det jeg tror jeg har potensial til, og ja, det jeg har gjort siste året. Da. Så det er jo kanskje det jeg har aller mest å jobbe med. Og, ja, både komme til sjanser og så ja, skåre på sjansene. Så det tror jeg skal være gode muligheter for å ja, pynte på den statistikken da nå i Obos. Jeg ser for meg at jeg skal styre stort sett hver kamp og spille mot lavtliggende lag. Det er i hvert fall det jeg også ønsker, fordi da har jo motsatt lag respekt for oss. Og ja, det tror jeg skal være god nok til å spille de fleste lag lavt. Samtidig så må oss blir farligere. Det hjelper ikke å bare ligge mot lavt og trille. Også må ha løp inn bak, også må ha masse folk i boks. Ja, og hvis oss gjør det, og det oss begynte med allerede på treningsfeltet, så tror jeg skal score en del mål. Ja, det er litt sånn rart det der, fordi i fjor vant vel 2 av 16 heimekamper, og det tidligere har vært både en gang, så det føltes ut som at det liksom det alltid føltes deilig ut å spille på hjemmebane, men det gjorde det i fjor også for en del, men jeg har liksom følt meg trygg på at jeg skulle vinne hver hjemmekamp, og den følelsen mistet oss litt i fjor. Så det er liksom møsblokka, jo dårligere så er det jo mer stille det er opp nesten, og det er et bevis nå med antall solgte sesongkort. Så vi må bare ta med oss den energien fra østblokka, og ja, forhåpentligvis få den ut på banen. Man føler jo seg, når de liksom er banens beste hver eneste kamp, så vil man på en måte leve opp til det, og det gjorde oss absolutt ikke i fjor. Men ja, det er jo litt sånn forskjellig fra spiller til spiller, men jeg, også i fjor, det var helt fantastisk å spille foran deg, og ja, jeg kjenner ikke på det presset å spille mot deg, det gir meg mer energi, og ja, jeg gleder meg til å spille der i år igjen. Ja, så er vi litt bevisst på det nå, å få fram flere ledere, men jeg tror det er som også sagt at det er forskjellige måter å lede på. Noen prater mer enn andre, noen ja, viser det mer gjennom aksjoner. Men ja, sånn for min egen del også tror jeg det gjelder å bare steppe opp og stole på seg selv og tørre å bruke stemma si. Ja, og det tror jeg kan gi energi inn i et lag. Så det, jeg tror det blir viktig at det er flere som stepper opp, og at det, ja, kanskje ikke 11 kapteiner, men i hvert fall ha flere ledere ut på der, da. Det har satt fokus på, og det tror jeg kan være viktig.